tida, så var jeg på leit etter noe som jeg i dag tenker sannsynligvis hadde vært og kanskje fortsatt er psykologmat. Jeg hadde en periode veldig mye kontakt med det som på den tida var en god kamerat. Det er en stund siden vi har hatt kontakt, mange år siden, faktisk. Men det var en mann som jeg hadde veldig stor tiltro til. Eller for å si det på en annen måte, han var et forbilde for meg. Og jeg opplevde en trygghet som jeg satte pris på. Ja. Og når jeg tenker tilbake på det, så tenker jeg det at hva var det den mannen representerte i livet mitt, til tross for at det ikke var så stor aldersforskjell på oss. Det var nok ganske stor mental aldersforskjell på oss. Og det jeg fant i den mannen der, når jeg nå tenker psykologtanker inn i hodet mitt, det er det at han representerte nok en slags farsfigur for meg. Altså dette med trygghet og tilstedeværelse, og ja, opplevdes som en sånn slags rådgiver, veileder, kamerat, turkamerat. Men så tenker jeg også på han far på Vik, bestefaren min, mamma sin pappa. Mamma ble jo adoptert da, så dette er jo ikke mamma sin biologiske pappa. Nei, men hennes formelle, ja. Han har jeg mange ganger tenkt om at hvis Gud finnes, så er han sånn som han far var. For han far var en stabil og robust trygghet som jeg aldri opplevde noe ondt med. Han var snill og god og full av kjærlighet fra A til Å. Så hva har det her å gjøre med det enkle faktum at jeg snakker om tro i hverdagen? Jo, dagens bibeltekst handler om det jeg snakker om. For det at Jesus omtaler seg selv som den gode hyrde eller den gode gjeteren. Og hva er en gjeter for noe? Det er en som passer på. Det er en som sørger for at dyrene, sauene som det var snakk om i Bibelen, var trygg. At de fikk den maten de trengte, at de fikk den søvnen og den kvilen de trengte. Så med det som bakteppe så skal jeg lese dagens bibeltekst, og jeg leser fra Hverdagsbibelen. Det står i Johannes et evangelium. Jeg er den gode gjeteren. Den gode gjeteren er villig til å gi sitt liv for sauene. Dersom en tilfeldig innleid gjeter ser at ulven kommer for å ta sauene han er satt til å passe på, så stikker han heller av, for han er ikke villig til å ofre seg for sauene. Derfor blir sauene angrepet og flykter i alle retninger. Sier han ikke eier sauene, er han ikke villig til å ofre seg fordi han ikke har omsorg for sauene. Men jeg er den gode gjeteren. Jeg gir mitt liv for å redde sauene. Jeg kjenner sauene mine, og de kjenner meg. På samme måte kjenner Gud, min far, meg, og jeg kjenner ham. Jeg har også andre sauer som ikke tilhører denne flokken. De må jeg også lede, og de skal høre min stemme. Til slutt blir alle samlet til én flokk med én gjeter. Gud, min far, elsker meg, og jeg er villig til å gi mitt liv for sauene. Jeg gir mitt liv, men vil få det igjen. For det er ingen som kan ta mitt liv. Jeg gir det av meg selv. Jeg har rett til å gi det når jeg vil, men jeg har også makt til å ta det tilbake. Det er dette min far har bedt meg om å gjøre. Dette er mektige ord, store ord. Men det handler på en måte om to ting. Det ene er at Jesus omtaler seg selv som den gode gjeteren, som skal samle alle sauene sine, altså alle kristne. Ikke bare, vi snakker ikke bare om jødene som er Guds folk, men vi snakker om alle kristne. På den ene siden, på den andre siden, så snakkes det om at Jesus var villig til å dø for alt
det gærne jeg og du har gjort og kommer til å gjøre. Men at Jesus, i egenskap av at han også var Gud, hadde makt til å vinne over døden, stå opp igjen, ta livet tilbake. Og selv om han far var et forbilde for meg på hvem Gud var, så rådde ikke far over liv og død. Men Gud skal vite og vet at far passet på meg og oss unger i nabolaget mer enn en gang. Jeg husker blant annet den gangen vi stjal en båt og havna midt fjords og ikke klarte å komme oss på land når det blåste opp ganske sterk fra landsvind. Men han far fulgte med. Og sånn er Jesus også. Han følger med. Han passer på. Men han gikk lenger enn det. Han var i stand til å dø for meg og deg. Men han var også i stand til å ta livet tilbake. Som en påminnelse om hva som venter oss. Døden er ikke det siste stoppestedet. Men det å ha tatt imot Jesus som Herre og Frelser, redningsmann, det innebærer at evigheten er en del av min livsanskuelse. En del av det jeg får ta del i. Og en som sa det at man vet hvorfor evigheten eksisterer i himmelen. Og det er fordi at det tar en hel evighet å bli kjent med Gud. Men du kan altså starte i dag, for det er bare en måte å bli kjent med Gud på enn så lenge, og det er å, for det første, å ta imot Jesus som redningsmann og frelser, og si ja, Jesus, jeg vil så gjerne ha deg i livet mitt. Jeg vil så gjerne bli bedre kjent med deg, og jeg erkjenner at du døde på korset, sto opp igjen for min skyld. Du vant over døden, og du har tatt all min synd på deg. All min skam har du tatt på deg. All min tilkortkommenhet har du tatt på deg. Så det erkjenner jeg. Du er min frelser, og jeg ønsker å vandre resten av livet sammen med deg. Det er starten. Og når man har tatt imot Jesus som redningsmann og frelser, så vil man bli fylt av den hellige ånd, som vil veilede, skape et ønske om å bli bedre kjent med Jesus, og som vil hjelpe til med å forstå det som jeg og du leser i Bibelen. Men noen ganger så trenger vi hjelp fra andre også, og prate med andre som har vært kristen lenger enn meg og deg. Og det er ikke så lenge siden jeg gjorde det. Jeg besøkte en som jeg er veldig glad i, en tidligere pastor, og la framfor han ting som jeg lurte på, og fikk hjelp til å forstå. Så det er det. Anerkjenner Jesus som den gode gjeteren. Ha en velsignet og flott søndag.